Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så skal vi gjøre noe som jeg ikke har gjort på kjempelenge. For det første så skal jeg bruke det kamera her, som jeg ikke har brukt på evigheter. Jeg kjenner jeg har savnet det kamera her sykt mye. Det er liksom så deilig, for dere får så utrolig oversikt. Jeg har filmet noen greier i dag, så jeg har sminket meg fra før av. Så da tenkte jeg sånn, hvorfor ikke utnytte det og filme noen YouTube-videoer? Så det er det jeg skal gjøre, og i dag så tenkte jeg at vi skulle filme en 35 ting i leiligheten min. Woohoo! Så den første tingen som jeg har i leiligheten min, som jeg antageligvis ikke tror dere vet, det er det at jeg var i min tid en gamer. Eller, jeg var veldig glad i å game da. Så jeg har litt av hvert. Jeg har en Xbox. Ok, jeg har ikke ny oppgraderingen av alt her, jeg bare sier det. Av alt, jeg har ikke en eneste oppgradering av noen ting, så ikke døm meg. Men jeg har en Xbox, som jeg mangler en ledning til, så jeg får ikke spilt den da. Jeg har en PlayStation, og jeg har en Nintendo 64, som jeg elsker å spille sånn Mario Kart og sånn på. Love it. En annen ting som jeg har på rommet mitt, er at jeg fikk en invitasjon til Nobels fredspriskonserten i, jeg tror det var 2016. Og det er en av de største tingene jeg har vært med på i hele mitt liv. Her står det Nelly. YouTube. Neste ting jeg har på rommet mitt, det er de utrolige to, som er Markus sitt. Hva gjør det her? La oss legge det på rommet hans. Unnskyld Markus, jeg skal ikke filme rommet ditt. En annen ting som vi har i leiligheten er masse paraplyer der, fordi vi har ingen sted å putte paraplyene, så blir det bare liggende der. Den døra her, det er en slags, jeg vet ikke, vi vet ikke om det er en safe, eller om det er en hemmelig inngang til en eller annen bunker, eller noe sånt, men det er liksom, hva er det for noe? Vi har så lyst til å finne ut av hva det er. Det er noe her, vi vil vite hva det er. En annen ting som vi har i leiligheten vår, det er dette Pride-flagget. Så ja, her står det og vifter. Her bor det homofile! For noen uker siden så var jeg og Tonje og shoppa litt på IKEA til ting til leiligheten, fordi at det var så hvitt og dødt her. Så vi har vært og kjøpt masse nye putetre, og vi har kjøpt litt, ja. Vi har også kjøpt disse her, som vi synes var veldig kule da. Jeg er veldig fan av den der, og den der. En annen ting som vi også har her er en rosa vannkanne, eller en sånn boil vannkoker. Der fikk jeg Camilla, og det er noe av det styggeste jeg eier. Så takk, Camilla! En annen ting som vi også eier i leiligheten er en forferdelig dårlig ringeklokke. Hør nå. Ja, den er snart tom for batteri. Og så har jeg kjøpt meg en sånn her, som jeg tenkte at kom til å være en dritbra investering. Brukt den en gang. Vi har også en slags dildo. Det er Tonje sin, og den har sugekopp, og den står i dusjen. Og det har den alltid gjort, håper jeg. Håper ingen har brukt den. En annen ting som jeg også har på rommet mitt, er denne Canon-boka, som jeg har hatt i 5 år snart. Som jeg, da jeg jobbet på Rimi, så lånte jeg den. Eller jeg lånte den, men så glemte jeg å levere den tilbake, så den har bare blitt med meg overalt hvor jeg har flyttet. Og nå tenker jeg jo at dette er jo en utgave som sikkert har gått ut for lenge siden, så det er ikke noe poeng at jeg liksom kommer tilbake med den 5 år senere. Jeg har også rød hårfarge, og til dere som lurer på hvilken farge jeg brukte da jeg hadde rødt hår, this is the one. Jeg bestiller den fra eBay. Men nå som jeg har fått kontakt med en ordentlig frisør, så kommer jo ikke jeg til å bruke den fargen der. Så kanskje jeg skal ha giveaway eller noe på den? I don't know. Den beste investeringen jeg har gjort, bortsett fra kamerautstyr og ting til YouTube, så er det denne høyttaleren her fra Marshall. Altså, helt seriøst, jeg bruker den hver dag, og jeg har så høy musikk. Jeg ligger her på Mac'en og bare skriver, og bare, åh, jeg elsker den. Høytaleren her, den er livet mitt. Litt lengre bort her så har jeg også kjøpt meg en sånn her. Åh, jeg prøver å være så fancy. Men det lukter ikke godt. Det lukter gammel kjerring. En annen ting er denne julestrømpa her, som dere sikkert kjenner igjen fra julaften-bloggen min. Det er i hvert fall julestrømpa som jeg fikk av Markus. Den skal jeg kose meg med nå. Snart er jeg bare filmferdig. På toppen av senga mi her så har jeg Queen. Den her tiaraen, den fikk jeg av en fyr på byen. Det var jævlig cheesy. Han bare sånn, nei, han kalte meg sånn, du, princess, jeg tror du har mistet tiaraen din. Og jeg bare, og så fikk jeg den. Det er litt kult. Det er liksom, here lives the queen. En annen morsom greie jeg har her, er denne katten.
apparaten her, som jeg kjøpte da jeg var i Thailand i november 2017. Det er sånn at hvis det er venstre arm, så bringer den lykke og penger og sånn. Og hvis det er høyre arm som vinker, så er det kjærlighet og sånn. Så jeg har den pengegreia da, for kjærlighet har jeg gitt opp for lenge siden. Jeg har også en rumpetaske som står sextime på. Og den her fikk jeg da jeg var på lanseringen til X on the Beach. Derfor så er det S, og så EX time. Liksom, it's X on the Beach time. Jeg har også på badet et lite sånn her speil som jeg bruker til å sjekke om alt står til bra og sånn i underetasjen. Det er greit å ha, bli kjent med det her, se hvordan det ser ut, er det som det skal være, tommel opp. Det, alle jenter burde ha et sånt speil, det er hyggelig. Vi har også denne do-boka som Tonje kom med, som jeg ikke har fått sett i helt enda, men det er jo litt gøy med en sånn do-bok. Det er liksom ikke noen andre enn Tonje som hadde tatt med det. En ting som jeg ikke har, er mat, høres det ut som, fordi magen min promper hele tiden. Vi har også en kartong der oppe som inneholder så jævlig mye sånn partygreier. Vi har liksom sånn 2019 og, å nei, hjerter som greier sånn på bilder, og vi har masse sånn vi henger opp på veggene, og det er sånn, hver gang vi har fest da, så tar vi ned den boksen der, og så pynter vi hele leiligheten. Tilbake på rommet mitt igjen her, så har jeg en sånn YouTube-bag, som jeg synes er ganske søt. Jeg husker ikke helt når jeg... Jo! Gullsnutten 2016 fikk vi den her, alle som var der, fikk en sånn bag. Den er gøy å ha, jeg har aldri brukt den, jeg kommer ikke til å bruke den, men den er jo morsom å ha da. Saltvannspray. Jeg vet ikke, jeg reagerer sykt når jeg tar vipper for tiden, jeg vet ikke helt hva greia er, sånn at jeg bruker saltvannspray, og litt saltvannsdråper, og da går det over med en gang. Jeg hater å putte ting i øynene mine, så det er helt jævlig hver gang jeg skal gjøre det, men man må jo lide litt. Må man ikke det. Under TV-en min, her, så har jeg alt av godteri. Og jeg har så mye godteri. Men jeg spiser det ikke. Fordi jeg er veldig sånn, er det noe flere som er sånn at når dere først har masse av en ting, så er det ikke noe stort å ha det på en måte. Hvis man ikke har noe, da må man bare ha det. Så det er mye av det. Kjøpte jeg da jeg var i Sverige for sånn 3 måneder siden. Og hver gang jeg er i Sverige, så tenker jeg sånn, åh, nå skal jeg kjøpe masse. For det har jeg lyst på sikkert. Men så har jeg jo aldri lyst på det, og så blir det bare liggende. Åh, irriterende! Oppi her, så har jeg min aller... Au! Mobilen min datt på foten min. Men her har jeg min aller første skrutrekker, som jeg kjøpte i en alder av 24. Ja, så jeg har hatt den i noen måneder bare, og den er babyen min. Vi har også jævlig mye doruller. Fordi du vet jo aldri når det går tom for doruller, i hvert fall ikke et kollektiv med 5 stykker. Der bruker vi opp sikkert 2 doruller om dagen, liksom. Det er utrolig mye folk driter her. Det er helt sykt. Lesebrillene mine, fordi for sånn 5-6 år siden eller noe, så påstår jeg at jeg så dårlig, og så tok jeg en tur til øyelegen, og så fikk jeg vite at jeg var litt nærsynt. Så tok jeg en ny test igjen for 1 år siden, og da hadde jeg perfekt syn. Så, men det er i hvert fall de første lesebrillene mine, og ja, jeg trenger dem ikke noe mer, men jeg vil jo ikke kaste dem for det, fordi at, ja, jeg er en hoarder, jeg samler på alt mulig dritt. Her oppe så har jeg samlingen min av et par solbriller, fordi jeg er veldig glad i solbriller, og jeg vet ikke hvor alle har blitt av nå, men jeg hadde ganske mange da. Her så har jeg en cola som jeg kjøpte eller fikk for sånn 10 år siden eller noe sånt. Og jeg har bare hatt den med meg uansett hvor jeg har flyttet, så jeg har hatt den med meg overalt. Og så har jeg den bare som pynt. Because I'm that kind of person. Jeg har også en sånn her, fordi er du single og ikke ser for deg at du kommer til å få kjæreste på en stund, så er det veldig greit med en sånn som kiler deg i håret. Jeg har også utrolig mye sånn hudpleieprodukter, og flasker, og sprayer, og neglelakker, og jeg har så mye dilda. Jeg bruker én ting, og det er den her. Ellers så bruker jeg ingenting av det som står her. Parfyme så klart da. Men altså, jeg skjønner ikke hvorfor jeg har så mye dritt, fordi, altså, jeg har sånn krem for sprukne hæler, liksom. Hvorfor har jeg det der greiene der? Why? Oppi denne boksen her, så har jeg alle mine tegninger og brev som jeg har fått av dere. Ok, ikke alle tegninger, fordi mange av de henger jo der også. Men oppi her så har jeg samlet alle brevene som jeg har fått fra dere, og som jeg... Åh, det er så hyggelig å bare sette seg ned og se tilbake på de fine, fine brevene. Her i leiligheten så har vi også 2 forskjellige brannslukningsapparater. De trenger 2 brannslukningsapparater. Ok, hvorfor klager jeg på ekstra sikkerhet? Her
I lille gangen vår så har vi også beer pong bordet som jeg kjøpte av en kompis som blir flittig tatt I bruk når vi har fester her sånn. Det ser jævlig jalla ut, men det bryr seg når du ser sånn her uansett. Vi har også en plante her I gangen. Men det var I hvert fall videoen dere. Jeg håper at dere likte den. Litt sånn spontan vlog-ish ting. Nå så skal jeg gå og kjøpe meg frokost for dagen. Klokka 3, og det på tide. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne skriv I kommentarfeltet om det noen videoer du ønsker. Så skal jeg prøve å få gjort de. Og så snakkes vi I neste video. Hei da!